Her. Og dysten har jeg, med. Han reiste rundt og samlet inn penger til nasjonalhjelpen, og så ville han at jeg skulle lage en sang til han, så han kunne selge. Selvfølgelig var det ikke sannsynlig, så han gjorde jo det for å få penger til og den skulle være artig å summe, men den skal ikke gjøre det. Jeg kan ikke bruke så mye tid, men jeg synes jeg må i hvert fall nevne litt om det. Ja, først skal jeg gi en redegjørelse for det. Det jeg tror er interessant for fremtiden. Jeg går ut fra denne filmen, kan dere, når jeg går ut, så kan dere få brukt den. Så jeg tror at den kan dere selge den NRK, eller hvem det er for. Nå må jeg ikke snakke om det. Den neste Stavanger-boken, den heter Folk og forhold i gamle Stavanger. Og der på forsiden er det et bilde av Valbertårnet og av Vålands Pibo, som vi kalte forholdet på Vålandstårnet. Det gamle tårnet, det er et nytt som står nå. Og der er det masse stoff i, om alle mulige ting. Der fortelles om jul i Stavanger for 125 år siden, og der er gamle Stavanger-minner, og alt som har med borgervevningen for eksempel er det om, og de gamle kinematografene og markedsliv for 100 år siden, det er et vel av, så det kunne vært et tjukke bok, men hun lag så svære sider at det og så er det litt biografier om forskjellige, blant annet om Mostun og Mos familie. Altså Botrykker Mo, han stod så nær Stavanger og bodde der oppe som nå er Sting, er det vel, som har restaurant der, i de stuene som de hadde. De var en stor familie, og de fikk 8 barn. Jeg kan bare fortelle som en liten parentes. Og bare en av de ble gift. Det var 7 ugifte barn. Men det var en som ble lege, og han var lege i hvert fall lenge på Sandnes, og han fikk også 2 sønner. Men de sønnene, den ene var en maler, han var ikke noen stor maler, så han er ikke noe kjent, men hans onkel Sigurd Mo, blant annet, han er jo kjent maler. Men den andre sønnen, det var Finn Mo, som ble stortingsmann og formann i utenrikskomiteen, og var lenge kronikør i NRK, utenrikskronikør. Så han var en meget kjent mann, og han var gift. Men de fikk ikke barn, så døde han, og konen også døde, så hele den familien er fullstendig udød. Så det er et program for seg selv, bare det. Det er dikt, ja, nå skal jeg ikke snakke mer om det. Det er så masse å fortelle om der etter det. Den neste utgave, det heter 2 repriser. Det er en liten grøsser der inne, og det er ga den ut fordi at de kunne få se at de kan være litt allsidige. Det er ikke bare om Stavanger de kan skrive, men litt av hvert. Og der er også tatt med da den siste man setter slutstrek, den som jeg har gitt ut tidligere. Det kom til jeg i bok. Og så er det løgnet ut på forsiden. Men så er det, da er jeg kommet til trilogien. Og her er nå alle de 3 bøkene ferdige. Men så viser det at det er mer stoff enn jeg fikk med i den. De er ganske tjukke, de bøkene. De er 240 sider, den siste er 232. Så det er veldig kompakt stoff, så det er masse å lese der, men det er ikke avsluttet helt. Det er en del vesentlige ting igjen, og det kommer forhåpentlig neste år, eller i hvert fall om 1 år. Jeg kan ikke kalkulere fremover så mye, for i min alder så går ikke det an, men jeg regner med at den skal bli ferdig i alle tilfeller, så får jeg regne det som en avslutning.
Ja, det første, det kan kanskje nevne at det, den første av de trilogiene var et lite hus på Øvre Blåsenborg, og skildret da barndommen, og der som jeg var født, det var på Blåsenborg det. Og der det neste heter Vekslende Kår, hvor jeg skildret ungdommens oppvekstår i Stavanger den tiden, det var jo, og det samme tilfelle her, altså, folk gikk jo ledige, ungdom gikk jo ledige til de gamle folk, og de fikk ikke jobb om de var juridisk utdannet eller hva det var, så måtte de gå for en slik, fordi at det, på et rederikontor kunne de gjerne gå for 50 kroner måneden, bare for å få komme i arbeid, for å lære noe, så, og det er gjerne folk som hadde familier som var kjente, det gikk gjennom, som vi sier, kjennskap og vennskap. Så han sier det, han Halvor Pedersen, som var sjef hos Dreyer i sin tid, han sier det at, jeg kan lese det lille han har nevnt der, ja, han skrev en masse, men jeg har tatt det med på baksiden av den siste boken. Han sier, bøken er en levende byhistorie som gir et godt bilde av de enkelte menneskers levevilkår i de vanskelige 1920-30-årene. Og et paradoks til dagens situasjon for den ungdom som nå møter en helt annen form for arbeidsledighet. Borgkammer avsluttet sin skolegang i 1926, det året da Norge var Europas fattigste land, og Stavanger hadde rekord i folk på forsorgen. Jeg synes det er litt artig, ja, det er ikke artig, for hvis en tenker på det, det var ikke morsomt, men altså, det er litt interessant å vite hvordan forholdene var den gangen. For det var jo ingen hjelp å få, det var ikke noen rettledere som kunne, for nå er det yrkesrettledere, og de får støne når de går ledige, og det var ikke aktuelt i det hele tatt. Altså, enhver skulle være sin egen lykkes med, men det var ikke så greit å være sin egen lykkes med når det ikke var noen som hadde brug for vår. Og så er det kanskje, jeg må fortelle det, da, så mange som spør dette byrået. Altså, når jeg hadde gått lenge da som frilanser, jeg hadde jo journalistutdannelse et par år, og regnte jo med, og var medarbeider for så vidt i to av byens aviser, men det ble aldri noen ansettelse. Det ble bare at jeg måtte liksom ta, dermed så måtte jeg jo finne på noe selv. Jeg må ha noe som jeg liksom, kontoret kan gå til. Jeg må ha en telefon, jeg må leve som et virksomt menneske. Jeg hadde mye foreningsarbeid, så tiden gikk med det. For nå spør ungdommen om de vil ha en plass å være, men vi gikk til der det var plasser å være, for altså, det var foreninger. Så det kan jo si at forholdene var jo helt annerledes som nå. Det var ikke den kriminaliteten som det er nå, at de knuste ruder, og de gjorde. Det eneste jeg kunne tenke, de kunne knuse en gadelampe med en snøball eller noe sånt, altså, men det var ikke noe sånn sånn en, ja. Ja, men man skjønte det. Ja, men jeg kom inn på dette at det er ikke godt i min alder å kunne ha noe herredøm over det jeg kanskje skal gjøre i fremtiden, men det kan jo være å leve mange år til enda, så det vet vi jo ikke noen ting om. Det var en helt annen mentalitet, ja. Som jeg ble forresten intervjuet av Dagens Næringsliv. Hva var det? Da var det skrevet, de spurte bare til det, akkurat det samme, og jeg, da mest ikke leste, for de hadde sendt fotograf, jeg måtte langt, ja, det stemmer, du viser den artikkelen.